fra Skøen. Eller hvordan du uttaler, det vet jeg fortsatt ikke. Og det er 4 mil cirka til Trondheim. Men jeg tenker at jeg i dag går 25-30 kilometer. Og så tar jeg buss til hotellet og buss tilbake inn i morgen for å gjøre resten. For det er helt fullt på alle disse pilgrimsherbergene som måtte finne alternativ løsning. Så da blir det Lerkendal i natt, men jeg går ikke helt dit. Og så er det litt spennende vær. Akkurat nå er det kjempefin solskinn. Og vi skal også gå over myrer i dag, så de tørre skoene er ikke tørre så lenge. Men det får bli som det blir. Velkommen på tur! Buvika. Og i Buvika så er det mye trafikk akkurat nå, det er med veiarbeid og alt mulig. I dag så snakket vi om, da jeg var sov på sovesal sammen med fire andre. Og flere av de hadde gått i Spania, og vi snakket om den første dagen. Om det å gå opp fra Saint-Jean-Pied-de-Port og over Pyreneene. Hvor hardt det er. Og hvor hardt det kanskje ikke er også. Og da tenkte jeg, når vi begynte å gå her, at det er jo egentlig mest hardt fordi at alle sier det er så hardt. Det er mye av det vi har gått her i Norge nå som er mye, mye verre enn over der. Ganger med mange ganger. Så det er det der med forestillingene. Og så tenkte jeg, det er mange som sliter med Bibelen. Det er så mange forestillinger om Bibelen, og de kristne har absolutt vært med på å skape disse fordommene selv. Men det er litt sånn, du kan jo ikke begynne på side 1. Skal du lese Bibelen, så må du følge egentlig og la deg lede litt. Og så skal nok ånden gjøre ordet levende. Men det som er greia, er jo at hvis du leser det som bokstav for bokstav, så slår du jo bokstavene ihjel. Da blir du lovisk. Og jeg tenker mye på dette her med fordømmelse og det å leve livet rett og hvor vanskelig reglene er. Og i bergpreken så sier Jesus, det står i Matteus 5, så sier Jesus at hvis en mann bare ser på en kvinne med begjær, så har han begått ekteskapsbrudd. Det er ganske harde bud. Jeg tenker, uff, han er Jesus, han er så streng. Men det er det altså samme mannen som sier dette for å vise hvor vanskelig det er for oss å klare alt, å leve perfekt. Vi klarer ikke det. Og samme mannen, han bruker en dame som har hatt 7 menn til å frelse en hel landsby, kvinnen ved brønnen. Og enda mer enn det, kvinnen som ble tatt i ekteskapsbrudd og skulle steines. Han vinner tid, han setter seg ned, han tegner noe i sanden, og så sier han når alle andre har gått. Så sier han, den som ikke har synd kan kaste den første steinen. Og det er det jo ingen som har. Og så sier han, og alle har gått, at heller ikke jeg fordømmer deg. Gå bort og synd ikke mer. Altså, gjør noe med livet ditt, du kan ikke holde på sånn. Det er normale menneskeregler, det er ikke noe logiskhet i det, det er kjærlighet. Det er kjærlig veiledning. Så karakteren til Jesus er ikke fordømmelse, men karakteren til Jesus er kjærlig veiledning.
Det var dagens tanke.